Hei sammen folkens, velkommen tilbake igjen til Euro Truck Simulator 2. Nå har det jo vært en liten stund siden jeg har spilt inn noe. Tok meg en veke fri. Det var litt ting som, ja, kom litt uventet, og noe som kom ventet sånn sett. Jeg fikk besøk på mandagen i forrige veke. Så derfor ble det ingen video, eller det ble jo den giveaway videoen, men jeg fikk ikke spilt inn noe på mandag, tirsdag og onsdag. Og torsdag og fredag så var det litt andre ting som litt jobb og litt sånn, så jeg måtte bare ta meg, jeg tok meg rett og slett fri. Men nå skal vi ta og komme oss inn igjen på, greit nok, nå blir det videoer dine veka her. Det blir mest sannsynlig video neste veke, men veka etter der igjen, da kommer jeg til å fare på en 3 vekers ferie. Og jeg har ikke klart å spille inn nok til å kunne legge ut til dere de 3 vekene. Så to av de vekene, det kan være det kommer noen små videoer innimellom. Jeg lurer kanskje på om jeg skal gjøre noen vlogs også. Vi får se hvordan det blir. Så ja, det er stået sånn sett nå. Men jeg håper at, jeg regner med at det er flere av dere også som skal på ferie, sånn sett. Så det at jeg tar meg en liten ferietur, det føler jeg at jeg har fortjent. Åh, måtte bare snyte meg litt. Jeg har ikke vært helt frisk i min nøyen. Nasa altså, ikke da igjen for dere bergensere, men innan igjen. Nasa mi har vært litt sånn, hatt litt sånn sommerforkjølelse, får jeg vel kalle det. Så det har vært litt irriterende egentlig. Jeg blir liksom ikke skikkelig syk, men nasa renner og ting kommer ut som jeg ikke vil ha utskutt, å si. Jeg vil jo selvfølgelig ha ut, men ja, dere skjønner hva jeg mener. Så det var litt irriterende, men jeg skal prøve å få gjort kommentarene her godt nok, sånn sett, sånn at det ikke blir alt for nasalt. For fort, og det gikk nesten ikke bra, men det gikk. Skal vi se. Nå er vi på vei til Berlin, ikke vi det? Nå er det dit vi skulle. Hvis jeg ikke husker helt feil. F6, vi skal til Berlin. Her skulle veivesenet vår og fått treda ut av veien. Så vi skal til Berlin, ja. Vi er nå i Sverige fortsatt. Nettopp kjørt forbi Jönköping. Så vi satser på å komme oss ned til København i hvert fall i dag. Kanskje helt ned til Ferga i Rødbyhavn. Da har vi bare et lite stykke. Jeg tror det blir København som blir Malmø og København rundt der. Som blir målet i dag. Men vi kjørte jo giveaway. For det er dere som kanskje ikke har sett selve videoen om hvem som vant, så ligger det ute en video om det. Så det var litt sånn, det er litt gøy å gi litt tilbake til dere når vi treffer sånne artige milepæler som for eksempel 100%, nei 100%, ja 100 episoder på Euro Truck for eksempel, det er jo fantastisk. Og vi fortsetter med den. Og i tillegg så har jo det, abonnentene mine har jo skutt i været, og jeg synes det er utrolig gøy å se. Så nå nærmer vi oss vel 1450 snart. Ja, 1420 eller noe sånt var vi hadde nå, tror jeg. Så det er faktisk helt utrolig. Jeg husker rett før påske, eller det var vel kanskje i påske, så husker jeg at da bikket jeg 1100 abonnenter. Så utrolig kjekt å se at dere kommer og abonnerer på kanalen min, og det gir meg en ekstra sånn piff til å, jeg har egentlig lyst til å prøve å finne på litt andre ting også på kanalen, men jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre enda. Så jeg sitter og prøver å få litt inspirasjon
ifra andre YouTubere faktisk, i forhold til for eksempel vlogg og sånn. Men jeg vet ikke hva jeg skal vlogge om. Selv om 3D-printing er jo blitt en stor, stor interesse her i huset, for min del i hvert fall. Men det er bare så masse du kan vlogge om 3D-printing, sånn sett da. Så det hadde jo vært veldig gøy å fått litt input ifra dere. Om det er ting og tang dere har lyst til å se ifra meg, rett og slett, som jeg skal vlogge om. Nå kjører vi fryktelig fort her. Nå er jeg tilbake igjen til disse der gamle traktene mine, skal jeg si, der vi kjører alt for fort, og så krasjer jeg. Vi legger den på 120. Det skal gå greit. I tillegg så lurer jeg litt på, jeg har satt og lurt på hvis jeg skal begynne å vlogge. Jeg fikk ikke med meg at det var sånn innsnevring der. Men hvis jeg skal begynne å vlogge, så lurer jeg litt på hva kamera jeg skal bruke, faktisk. Så hvis dere har noen tips der, så er det bare å fyre av en kommentar i kommentarfeltet. Det vil jeg gjerne ha satt pris på. En annen ting, så er jeg merker på sånne kommentarer, så hvis jeg spør om ting i filmene, så kan det være at jeg spør om flere ting i en film. Og det er litt artig når folk bare sier, eller kommenterer bare sånn ja, eller et eller annet sånn lignende det. Dude! Det var ikke min feil, der lå jeg i feltet, og han bare la seg over. Så den krasjen tar jeg ikke på en make-up. Men ja, det er greit at dere bare, når dere kommenterer, så bare si ifra om hva dere egentlig kommenterer, altså hva dere svarer ja på, for eksempel. Ja, jeg vil, bla bla bla, for eksempel. Eller alt etter hva jeg har svart da. Eller spurt om, heter det vel. For det er litt vanskelig å svare tilbake igjen, eller takke for tipset, eller sånne ting da. Når jeg egentlig ikke vet hva for et av spørsmålene dere svarer på. Så det var bare en sånn liten, et lite tips. Men skal vi se, nå skal vi kjøre, ja, når vi kommer ned til, nå kjører jo den gamle bilen. Vi kjører gamlefar. Gamlefar, den er jo egentlig ganske ny inn her også, sånn sett. Så, men når vi kommer ned til Berlin, så skal vi bytte bil med hun og andre sjåføren vår. Hvis ikke hun er stått kjøyer allerede da, hun er vel kanskje da. Det hadde jeg tenkt på. Jaja, men i alle fall, vi skal i hvert fall få bytte over på den andre bilen. Det er veldig viktig, for vi kjøper jo ikke en helt flunka ny bil med alt av ekstra utstyr, og så får ikke vi kjøre den selv. Det gidder ikke jeg. Selvfølgelig, når vi kommer opp til der vi virkelig har de kuleste bilene, skal jeg si, så er det litt annerledes. Jeg krasjet med han, jeg fikk ikke bot. Bare rygge litt bak, sånn at han får kjøre. Jeg så ikke at jeg måtte svinge inn der. Jeg må følge litt med på GPS-en, tydeligvis. Ikke bare snakke med dere. Men, hva var jeg skulle til å si? Ja, når vi kommer så langt at vi faktisk får kjøpt en bil som vi virkelig liker, der vi har det beste motoren og beste girkassa og alt mulig, kuleste fargene og skins og alt mulig, you name it, så blir det nok sikkert sånn at vi bare kjøper en ny bil, en litt sånn, kanskje en litt dårligere bil, bare for å få litt flere folk. Så det er nok en grei vei å gå. Altså nå for eksempel så har jo vi fortsatt en ledig slott i Hamburg, siden vi oppgraderte garasjer der. Så det er på tide å, altså, det er jo det vi skal gjøre neste, det er å få en bil der da. En bil til, eller en sjåfør til. Men det skal vi klare å få til. Jeg har et lite problem.
jeg skulle ha mobilen min her i forhold til å kunne se hvor langt vi var kommet. Oh damn shit. Jeg må faktisk rett over her, jeg. Vi må ha bensin. Jeg er jo nesten tom for bensin. Det hadde ikke jeg lagt merke til før nå. Skal vi se, da kan jeg lete etter mobilen min. Hvor i all verden er det jeg har lagt den enda? Ja. Da har jeg ikke den her nå. Skal vi se. Der var vi full. 504 liter, det er ganske masse. Jeg må bare finne den mobilen. Jeg skal bare rett ut her. Her ligger den, rett bak meg, vet du. Låg rett ved siden av printeren. Skal vi se. Ok. Da har jeg litt mer kontroll. Nå må bare passe på lengden på videoene. At de ikke blir alt for lange. For jeg har hørt rykte om at hvis de blir for lange, så kan det fort gjort være at folk ikke har lyst til å se. Er ikke dette her et akselerasjonsfelt? Sånn ja, inn på med oss. Kommer ikke noen flere i hvert fall. Hvor langt har vi kommet? Vi er nesten ved Malmö jo. Ja, men da kommer vi oss et godt stykke nedover da enda. Så det er 10 timer igjen til Berlin. Vi skal ha en 45, ja, vi sier da en time med ferge. Så da er det cirka, ja, sier 9,5 timer igjen ned dit. Så da får vi mest sannsynlig, vi kommer ikke oss ned dit i dag, men vi skal nok jeg tror vi kommer oss ned til ferga. Kanskje vi tar ferga også. Vi får se det litt an. Men i neste episode da, så kommer vi i hvert fall til å kunne kjøre hele veien til Berlin og hoppe over på en ny jobb derifra. Jeg husker ikke hvor mye jeg fikk for denne her. 543,000, ja. Det er faktisk ganske bra. Og dette her var en sånn hastejobb, det var ikke det der? Fluor, ja, det er sånn, passe på hva du gjør på jobb. Og derfor det var veldig bra at vi bare kjørte rett over grøfta og bort på til bensinstasjonen. Ok. Skal vi se, vi har gjenstående tid er, ja, vi kjører her fortsatt. 31 timer. Så vi har 31 timer på oss å få levert denne her til Berlin. Og det tror jeg skal gå ganske greit. Jeg ser at vi har begynt å bli litt søvnig. Det nærmer seg snart rødt nå. Så måtte bare hoppe ut en liten tur. Trodde William grein, men den gangen jeg. Det var bare på filmen han så, tror jeg. Han har en sånn liten liten DVD-spiller inne på rommet sitt. Så han sitter og ser på film. Så da ble jeg lurt, rett og slett. En ting jeg har tenkt å vlogge litt om, det er når vi begynner med huset. Da skal vi kjøre litt vlogs. Så da kommer jeg til å vise dere litt framgang og sånn, hvor vi er kommet til noen ting og tang. Så det tror jeg blir litt gøy. 1550, vi er kommet til Malmö. Vi er jo kommet forbi Malmö. Vi er jo på brua. Wow. This is going fast. Too fast. Men det er greit. Skal vi bare komme oss ned her. Her er det en trailer på siden av meg, ja. Jeg så den akkurat i speilen. Så nå skal vi bare få opp farten her og kruse fort igjennom København.
Og så bare kom oss videre ned gjennom til til Berlin. Kom an. Åh, hva er den tunge lina last der? 18 tonn, ja. Det er en del fluer vi har bakpå her, da. Det er det, absolutt. Det er litt artig det her, at det er så lite... hva skal jeg si? Det er sundet mellom Danmark og Sverige her nede, egentlig. Det som egentlig skiller Skandinavia fra Europa, på en måte. Altså hvis du ikke tar med Danmark sammen. Så hvis du skulle kjøre bil ifra Norge eller Sverige før, og til Danmark, uten å ta ferge, så måtte du liksom opp til Finland, og rundt til Russland, og ned gjennom Balkan, og Polen, og inn til Danmark igjen. Åh. Lang reise. Nå er det bare sånn, zup, over en ei bru, så er du der. Full fart ned til Danmark, sånn sett. Sånn, da legger vi oss i 130. Her er veiene ganske grei. Tror vi skal klare det her uten å krasje. Bank i bordet. Bank, bank, bank. Her er 110 fartsgrenser, så kanskje jeg skal ta bremsen ned til 110. Tror jeg kanskje jeg skal gjøre det. Jeg merker han er litt sånn vinglete bilen, så... Jeg tror det er det beste. Og så skal vi av her, ja. Ok. Ja, da er det i hvert fall det beste. Så ser jeg at det er begynt å bli natt også. Så vi må tenke på å finne en plass å sove. Vi klarer ikke den svingen her i 90 i hvert fall. Ta litt mer ro. Sånn. Men hvor er nærmeste plass å sove? Blir det ned med ferga? Skal vi kjøre til ferga? Skal vi se. Vi kan kjøre til ferga. Får oss 45 minutter søvn der. Men da må vi eventuelt kjøre inn her da. Men der ser ikke det ut som det er noe... Ja, der er soving. Eventuelt så må vi ta det her. Jeg tror faktisk vi stopper her. Jeg tar det der. Så slipper vi å stresse med det når vi har kommet over med ferga og sånn sett. Så... For det blir en liten omvei også hvis vi skal kjøre ut der for å sove. Så da tar vi det heller på bensinstasjonen her nede. Så... Da har vi jo avsluttet episoder rett og slett der også. Det blir det beste. Og da har vi cirka 6,5 timer igjen, kan du vel si, til Berlin. Så det skal vi klare i neste episode. Da trekker jeg vekk fergeturen nå. For nå er vi jo i 7,5. Så, ja, kom oss inn på her, får sove litt. Jeg tror vi kjører her bak. Eller var det feil? Det er feil. Nei, det går. Vi her har vi plass, ja. Flott. Da stopper vi her vi er. Oi. Ikke det jeg skulle. Sånn, endt der. Da søver vi. Og da kom Lily inn med en del penger. Jeg så ikke hvor masse. Marianne kom inn med 25 000. Inntekt fra på 23 000. Lily. Åh, hun kom jo inn to ganger, hun da. Kjører kort da, tydeligvis. Lily, er ikke det hun den nyeste, det? Det er det. Vi slår to stykk.
Nice. Det er jo veldig greit at de kjører sånn, sånn sett da. Skal vi se, da skal vi gå igjennom her. Simone, 46 timer, ja. Oi, det er en grav her. Halina, 6 timer, så hun er jo snart fremme. Snart fremme i Bergen. Daniel, 33 timer. Skal til Grimsby. 2 timer på Giri. Strasbourg. Han kommer fra Birmingham, skal til... Han kjører fyrverkeri. Ja, Marianne. Marianne B. Nei, Marianne G. Volvo Trucks til Kristiansand, faktisk. 4 timer snart fremme da. Og så har du Malmö til... Ja, han har jo til Malmö. Hun kjører jo faktisk forbi da, mest sannsynlig. 13 timer igjen. Så... Nitrogen, faktisk. Det kan jo bli en liten potte. Så vi får se hvordan det blir. Men, da vil jeg bare si tusen hjertelig takk for at dere kom og så på denne episoden. Og jeg håper dere fortsatt har lyst til å fylle meg, selv om jeg tar meg litt sånn fri og sånn her nå i sommer. Men ja, det er sånn som må til. Jeg må ha en liten pust i bakken. Både fra jobb og litt fra YouTube, så selv om YouTube er den... Det er jo ikke noe problem egentlig. Så dere får ha en fortreffelig kveld videre, folkens. Så snakkes vi på i neste episode. Ha det bra!